Skulle prøve å gjøre denne videoen litt mer eksotisk, men dette var dustet. Ødelagt blomsten min så sykt. Se her da. Jeg har ikke grønne fingre for shit, hva er det her? Men jeg har faktisk, tro det eller ei, imponert Ole Johannes at jeg fremdeles har min plante. Fordi disse her dør veldig fort, sier han. Men den er jo i ferd med nå å forsvinne helt, se. Skal lage video, så begynner jeg å klippe hus. Trimme planta mi. At den stakk ut sånn var litt irriterende. Ja, ja. Åh, jeg klarer ikke å bestemme meg. Nei, jeg gidder ikke. Jeg får stå her mens oppå her. Jeg blir svett. I dag så skal jeg gjøre en ganske morsom video som en av dere kom på, og det var under en Q&A, så var det en person som lurte på om jeg kunne dele deres historier, deres første kyss. Så tenkte jeg, det kunne vært interessant. Så jeg sa at hvis jeg fikk inn morsomme historier, så skulle jeg absolutt tenke over å lage en video angående det. Og jeg leste gjennom noen av de, og de er jo funny. Og så tenker jeg til dere som ikke har hatt deres første kyss enda, eller som genuint er nysgjerrig på andres første kyss, videoen er jo perfekt til det. Jeg kan jo starte videoen med å si mitt første kyss, og hvordan det var. Ifølge mamma så kyssa jeg en gutt i barnehagen, men det husker ikke jeg, så jeg regner ikke det som mitt første kyss. Det kysset jeg husker, det var i 6. klasse, så var jeg sammen med en gutt i klassen min som jeg synes var veldig søt. Om jeg ikke husker feil, så er første kysset vårt at vi står på et klatrestativ sammen med flere fra klassen, hvor vi leker kyss, klapp og klem. Da ble vi utfordret til å kysse hverandre, og vi skulle kysse i 15 sekunder, og det var ikke noe klinings, det var et kyss, så vi sto sånn i 15 sekunder. Husker at jeg syntes det var flaut, men jeg likte det også, fordi jeg likte jo han veldig godt, og at vi rørte leppene, det synes jeg bare var fint. Så yes, det er mitt første kyss. Her er det en jeg kjenner som har skrevet. Skulle ønske det var deg og Fredrik, hvis jeg kan få i pose og i sekk, hvis det er lov å si. Det er absolutt lov å si. Begge bomma, så jeg kysset han på haka, mens han kysset meg på nesa. Ja, det er jo litt flaut, men det er jo også veldig søtt å se tilbake på at dette var deres første kyss, men det er jo, man blir jo litt sånn, åja. Hva gjorde dere etterpå da? Ble det et kyss på truten? Klinte med en veninne på Hemsen på SFO. Bor med hun nå? Haha, vi er ikke kjærester forresten. That's what friends are for! Jeg tenker at det er veldig fint, ja. Det var nødt eller sannhet, men jeg var sammen med han jeg skulle kysse. Akkurat som min historie. Mitt første ordentlige var at vi lå og snakket, og så kom vi nærmere og nærmere, og så begynte vi. Åh, så veldig hyggelig, og jeg elsker den følelsen når man er helt i startfasen med noen, og så har man så lyst, men man tør ikke. Har ikke skjedd enda? Nei. Og det er nok sånn for mange at ikke det har skjedd enda, men ikke stress med det. Jeg synes at et kyss, det skal være lidenskapelig, og det skal være, altså, hvor mindre du er gammel nok og drar med noen hjem fra byen og bare vil ha sex, så er jo det helt opp til hver og enkelt. Men jeg tenker kyss, det skal være liksom, åh! Jeg er så glad. Elsker første kyss. Har ikke helt hatt det, men det skjer snart med kjæresten min. Åh, så spennende! Hadde bryllup med to gutter i barnehagen. Det er jo veldig hyggelig kysset du begge to da. Mitt var i 10. Han som kysset meg trodde han var verdensmester. Det var han ikke. Unge gutter, spesielt ungdomsskolen, tror at de er mestere på everything. Det er de ikke. Et kleint et på kino. Vi så Dragerytteren. Åh, jeg husker det der så godt fra da jeg var litt yngre. Det kan være sånn enda hvis man holder på med noen for eksempel, og så skal man se film sammen som en gjeng, og så bare har man så lyst til å bare sette seg ned ved siden av den personen som du liker, og så vil man liksom bare sånn. Det er noe med kino-greiene, og å se film sammen, det er et eller annet, det drar folk sammen. I 10. klasse, da jeg var hjemme hos han, og en kompis av han spurte om kyssebildet. Så dere kyssa fordi at dere skulle bevise det for en annen, og så skulle dere sende kyssebildet. Ja, ja, ok. Det kan hende at dere hadde veldig lyst til å kysse, og at dere bare brukte det som. Det kan være lett å bruke det som en grunn for at man kan kysse. Åh, det klør det så. Men da er det jo lett å kysse med hverandre etterpå også, da. For da har man jo allerede gjort det. Åh, det skjedde under foreplay med kjæresten min. Foreplay før hook. Begges første gang. Jeg var 12, og vi var i kjelleren til en venninne og hadde klassisk nødt eller sannhet. Han var nødt til å kysse meg og sa det var greit, men han ville ikke gjøre det foran alle. Vi gikk inn i et lite rom, og når vi skal kysse, lener begge seg til samme side og begynner å le. Og vi prøver igjen, når det samme skjer igjen.
Hele situasjonen var klein, og når vi kom tilbake så later vi som ingenting skjedde. Da det deres lille hemmelighet. Og jeg kan forstå det hvis det skal være med, hvis man sitter i en ring og så skal man kysse den på andre siden, og så det litt flaut, og så går man gjerne inn på et annet rom eller inn i et skap sånn man ser på filmer. Så det liksom, ja, det som skjer der, det er bare dere som vet. Og det litt fint også, synes jeg. Eksen min kysset meg uten at jeg ville det. Og det ikke ok. Vi jo veldig sånn som snakker om sex, og at vi skal være klare, og begge skal ville det og sånn. Men det gjelder også det å ta på andre, eller kysse andre, eller klemme. Hvis det noen som ikke vil det, så det ikke lov. Det ikke greit. Man bryter en personlig grense, og det ikke ok i det hele tatt. Så pass på det. Hvis du skal kysse noen, så må det være noen som vil det. Hvor gøy det å kysse noen som ikke vil kysse deg? Det var kleint. Jeg og en jente i klassen var kjærester, så bestemte jeg meg for å kysse foran klassen. Det også sånn man ser i film, sånn der, hvilken film var det, når det står en jente på fotballbanen, og så står gutten på en tribune og tatt en mikrofon, og bare, så synger han foran hele stadion, og på folk på fotballbanen, og she's the man, det den? Håper det skjer en gang. I et telt hos læreren. Oi. Ja, men man blir litt sånn ekstra ekstase når man på besøk, eller liksom man på et sted der man egentlig ikke skal gjøre det. Så jeg forstår det. Var vel flasketuten peker på? Veldig kjedelig, egentlig. Nei, vet du hva? Jeg tror det her en gjenganger hos ganske mange. Den flasketuten peker på, eller nøtt eller sannhet, eller et eller annet sånt. Det mange, mange kyss i disse lekene her. Åh, kontoret til pappa og alle vennene mine sto og så på og fangirla og heia. Mega kleint. Tenk å ha en heia-gjeng under ditt første kyss. Det kan jo ikke bli noe kulere enn det. Skjønner at det kleint, men det veldig gøy å tenke tilbake på. Første gang jeg kyssa var foran hele trinnet mitt ute i skogen, og så begynte alle å klappe. Det her sånn filmkyss, føler jeg. Der alle bare, woo, finally! Kyssa med crushet mitt på en lek med uhell. Han sa æsj, tørka seg på munnen og gikk. Nei, og så var det crushet ditt i tillegg. Det må jo ha vært superkrise. I skoletiden i 6. pleide vi å gå ned i skogen bak skolen i friminutt og kysse. Kleint. Vi også hadde på barneskolen en kyssestein, eller klinestein, eller hva det var. Og der var det alltid en gutt i klassen som var veldig søt da, som alle jentene ville kysse med. Så han pleide å stå der i friminuttet, og så var det lang kø. Jeg kyssa han aldri, fordi vi var venner. Men jeg var jo veldig interessert i hvordan det var å kysse. Men vi gjorde det jo aldri. Jeg fikk jo meg kjæreste ikke så lenge etter det. Men det er jo et veldig rart konsept. Skjedde på en overnatting på skolen. Han skulle dra. På vei ut kysset han meg. Det var sånn, nå eller aldri, fuck deg! Det var mitt og hennes første kyss, og begge skalla hodene sine sammen. Jeg kan forstå at sånne ting skjer, fordi at når man skal kysse for første gang, så blir man så nervøs, og så blir man helt sånn... Hvor skal jeg gå? Altså, det er charmerende jævlig. Det er det der. I garasjen til veninnen min. Vi var sånn 10 år og byttet på hvem som skulle få kysse gutten. Han var heldig da. Jeg fikk masse kyss fra søte jenter. Det... En ting som jeg kom på nå, når du sa det der, var at, husker dere han jeg nevnte i sted? Han klinner gutten ved den steinen. Det her var noen år senere. Det var sikkert, jeg vet ikke, 7. klasse. Det kan ikke ha vært noe... Det var ikke ungdomsskolen i hvert fall. Vi var ganske unge. Så var vi hjemme hos han. Jeg... Og et par til jenter, og han lå inne på rommet med en jente i 10 minutter, og så bytta vi på. Sånn 3 jenter eller noe sånt, og så lå vi der og kyssa og sånn. Han var jo den damemagneten. Altså, hva det her? Bak skolen i en skog i 2. klasse, han sa han skulle vise meg noe. Den luringen, disse gutta noen luringer! Under en gren i 1. så tissa han på seg. Stakkars, han var sikkert kjempenervøs. Hadde den flotte kæba foran seg, så bare ble for mye, rett og slett. På skolen i 1. klasse med en gutt. Da det altså en gutt selv som har skrevet, derfor disse emojiene. Men så hyggelig. Det var et uhell. Jeg gikk inn i en fyr jeg ikke ante hvem var, og han kyssa meg. Det er også en sånn film. Det sånn der, du sykler inn i noen, eller så mister du papirer på gulvet, og så hjelper han deg med å plukke det opp, og så ser dere hverandre intenst inn i øynene, og så bare... Diskotek, mørkt rom, crushet kyssa meg, så på meg og sa «Oi, feil jente!» «Na!» Det var en gutt jeg hadde snappet med lenge. Vi møttes, så kom kysset. Og det tror jeg mange som kjenner seg igjen i også, at man sitter og snapper og vil helst gjøre det en del for å bli ordentlig kjent. Og så kommer det et kyss. Klinte som bare rakkeren med gutta i barnehagen, så husker lite, og er sikkert 5+ å velge mellom der. Noen starter disse periodene litt tidlig. En jeg gikk 10 år på skole sammen med, har aldri likt hverandre i det hele tatt, var drita. Det er utrolig hva den alkoholen gjør med deg, og hvor mye du aksepterer andre når du er full.
På kino, gutten hadde akkurat spist baconpølse, så det smakte og lukta pølse. Greier ikke å spise det, sikkert nå i ettertid. Ew! Det er utrolig at baconpølse kan gi fra seg så mye smak. Da må det jo ha vært rett etterpå da. Skulle tatt en tyggis. Da er det litt hyggeligere å kysse noen. Skulle nattbade, endte med nakenbad og litt kos og kyss. Jeg nattbadet en gang, men det var bare med venner, så det var litt sjeldent, eller det var hyggelig. Men det hadde jo vært veldig fint hvis det hadde vært med et crush, og så kunne man bare... Bak et berg eller noe. Jeg var usikker, og jeg var redd det skulle bli kleint, men han hjalp meg og sa hvordan. Altså, han forklarte hvordan de skulle kysse, og det er jo så søtt! Herregud! Vi var 13 år, og vi begge var fulle! Og så spydde jeg på henne mens vi kyssa. Ok, det er så mye feil i den setningen her. For det første, hvorfor var du full når du var 13? Det er kleint å spy på noen når du kysser. Det er jo absolutt det man helst ikke ønsker. Men er dere klar over hvor skadelig det er å drikke alkohol når dere er 13 år? Det må dere ikke gjøre. Er du klar over hvor mange hjerneceller man mister av å drikke alkohol? Hvis man gjør det når man er så ung, det er faen ikke bra, ass. Da utvikler hjernen seg veldig sakte, så blir du dum. Vil du bli dum? Nei. Slutt! Se her! Her har vi en filmopplevelse. Akkurat det jeg fortalte i stad. Jeg var på skolen, og så mistet jeg en bok, og det samme gjorde crushet mitt, og så kyssa vi. Wow! Vi er kjærester nå. Ja! Altså, måten dere skriver på får meg til å dø. Barnehagen, han sa, skal vi gjøre det mamma og pappa gjør? He did it. Jeg rømte hjem. Å nei! Ble du skremt? Det hadde jeg også sikkert blitt. Barneskolen, nødt til sannhet, ville ikke kysse han, men fikk 50 kroner for det, så jeg gjorde det. Ikke fortsett med det nå som du blir eldre, da. Halvveis på kinnet, før vi traff munnen, liksom. Det er litt sånn der jeg mener, at man blir litt sånn, man vet ikke helt hvilken vei man skal. Så når du går forbi noen på gata, så er det sånn, oi, hvilken... Ja, klein! På sofaen til venninna mi, mens hun satt ved siden av og fikk sitt første kyss av en annen. Friends come together and they stay together. Spydde på han, spiste taco med druer, var nok allergisk mot druer. Taco med druer? Og folk klager på ananas på pizza? Shut the fuck up! Men du var nok allergisk mot druer. Det var mørkt, han kyssa meg først på haka, så traff han. Vært sammen siden 2016. Og jeg ser på profilbildet til denne personen at det er en familie der med to barn. Er det dere? Fikk dere barn? For i så fall så begynner jeg å grine. Fordi det er veldig hyggelig. Han kyssa meg uten at jeg var klar, så prøvde jeg å kysse tilbake. Kyssa tennene hans. Eller folk som kliner med tennene, sånn dunk dunk. Det er sånn, ro ned! Det var faktisk i fjor som 20-åring. Ja, og det er helt greit. Det er normen at man skal være 5 år når man har sitt første kyss. Det trenger ikke å være sånn i det hele tatt. Så fint at du ventet at du var 20 år klar for deg. Det er jeg stolt av deg for. Jeg håper det var et bra kyss, og at det var som du hadde forventet deg. Det var med venninna mi med teip på munnen. Haha, ok. Men hvis man vil føle hvordan det er, så er det jo bare, ja, hvis man er redd for å treffe munn mot munn, så ta en teip i. Prøv med en venn eller en kompis eller whatever, og så får man en ish følelse av hvordan det er. Busskur. Vi sto og var feige i 20 minutter før vi kyssa. Lillebroren hans sto og så på. Åh, men de 20 minuttene, de virker som verdens lengste minutter, men det er også veldig hyggelige minutter, fordi at man får så mye sommerfugler i magen. Men det var i hvert fall videoen, dere. Jeg håper at dere likte den. Jeg kan gjerne gjøre flere sånne her videoer, sånn for eksempel første gang dere hadde sex, eller første gang et eller annet, da. Gjerne skriv det i kommentarfeltet, så skal jeg ta det opp til vurdering. Jeg elsker jo å lage sånne her type videoer, så det ser jeg bare veldig frem imot. Jeg kan gjerne lage en del 2 av dette her også. Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Ha det!